Hei og takk for sist. Velkommen til deilig sjøboden. Stig på. Glade jul, kanskje? Jeg er ikke så glad i den. Og jul med din glede, kanskje? Jeg er ikke så glad i den heller. Så går vi rundt om en enebærbuss. Ja, den er fin. Jeg hadde ikke pust helt på slutten der, men... Oi, Laila! Går det greit? Følg arbeidstid, skal vi begynne å øve. Hei! Hei! Men vi leider fortsatt etter instrumentene. Vi må da samles og ha en røyk. Ja. Ja. Kom. Nå skal vi ha en blås. Ikke få aske på han. Nei. Ikke holde han der, må holde på siden der. Sånn. Jeg skjønner det nå. Hva? Jeg skjønner det nå. Ja vel? Ja. Hva er det du skjønner? Og hva er det du spurte om? Nei, jeg synes det er bra. Jeg tror vi kan lave en bra show, en bra... Men... Må du vente litt, Kåre? Jeg synes at vi... Laila, følg med litt, du også. Ja. Jeg synes at dette kan bli bra. Dette er en sjanse vi må ta. Ja. Det er rimt også, Lina. Det kan hun lave dikk. Ja. Ja. Dette blir bra, denne sjansen må vi ta. Ja. Oi! Den kan du få. Dette blir bra! Denne sjansen må vi ta. Ja. Og det... er faktisk. Vi har et problem, og det er Laila. For vi vet ikke hva hun skal spille. Hun pleier jo å spille på hest. Men hva slags instrument kunne du tenke å dra i gang?